Hei, jeg heter Mathias og 13 år. Jeg spiller fotball, og posisjonen min midtstopper. Klubben jeg spiller for Stabæk. Verdier. Verdiene jeg har positivitet, vilje og fair play. Dette ting jeg står for. Mine styrker på banen å vinne dueller foran mål, og forsvare dueller foran mål. Garderobekultur viktig. Det viktig å ha det moro, men når treningen nærmer seg, må vi ha fokus. Styrketrening, basistrening og skadeforbyggende trening viktige ting å gjøre som en idrettsutøver. Koordinasjon, kjappe bein. Utfall blir myk i kroppen. Dette noen øvelser som viktige å gjøre. Som sagt det viktig å ikke bare spille fotball, men også ha andre interesser. Noe av det viktigste en idrettsutøver må gjøre å hvile. Kosthold også en viktig ting å tenke på. Man må spise sunt og riktig. Frukt en bra ting å spise. Mitt mål å spille Premier League, den engelske ligaen. Fordi det rett og slett den kuleste ligaen. Drømmen min å spille i Champions League, den største klubbturneringen i verden. Jeg vil bare høre sangen når jeg går ut på banen. Forbildet mitt Virgil van Dijk. Han spiller for Nederland og Liverpool. Styrkene hans at han rask, duellsterk og smart. Duellsterk. Og rask. Face.